Men vi bør egentlig ha seks øvelser, altså. Eller i hvert fall, eller vi kan ha fem, da, så kan vi bare bytte. Vi har fire her, da, så i tagboksing, nå er det seks. Ja, vi må ha system, og... Fordi det ikke alt du kan gjøre alt. Nei, det jo mye styrkebasert, da. Vi har jo litt forskjellige som sliter med litt av hvert, men det går igjen det, altså, at rehabilitering og styrke på de plassene vi, som nødvendige for den skaden gutta har, egentlig. Skal vi ha en sånn sted der vi må tøye, eller? Ja. Jeg skjønner. Jeg personlig jeg er glad i rap, da, og så har jo Kjølstad sin smak, og Harald seg sin smak, og Ola sin, så det blir litt clinch der med hva slags musikk vi skal spille når vi kjører felles kondis der. Men vi fikk en god variasjon der, så da er alle fornøyd. Det er fem stasjoner ledige, så dere finner en øvelse. Ja, vel 10 øvelser kan vi prøve. Det er jo litt forskjellig fra spiller til spiller, for det vi gjør her er å prøve å trene så optimalt som mulig, avhengig av den diagnosen og det problemet spilleren har. Så for noen så er det ganske mye trening, og for andre litt mindre trening. Mye av grunnen til at vi måtte bli igjen her på Aker stadion og trene, er jo fordi rapportene fra Spania visste jo at gymfasilitetene i Spania ikke var bra nok til det vi skulle utføre. Så detaljene i programmet blir langbrukt å gå inn på, men så optimalt som de kan innenfor sine skader. Nei, vi har et ganske tungt opplegg. Det er mye kondis, mye styrke. Og så vi får kjørt oss her. I går så hadde vi kondisjonsøkt. Roxy slo sammen slik at alle hadde kondis på samme dag, så da kjørte vi en sirkel med litt forskjellig utholdenhets- og styrkeøvelser. Sånn er jo fotballen noen ganger. Det er folk som er litt mer uheldige enn andre, og så er det jo litt kjipt at det kom før Hoffenheim-kampen, men det ser ut som de klarer seg greit der nede uten oss, så takk på sesongen så skal jeg rekke den, så det er ikke noe stress det. Gjennom en uke så legger vi opp litt forskjellige treninger for å komme inn om alle parametrene guttene bør trene på. Så den økta du snakket om, det var hovedsakelig en kondisøkt. Og der har vi lagt opp en klassisk crossfit-løype, der vi jobbet i 35 sekunder med 15 sekunder opphold, 10 stasjoner. Og så gjorde vi det tre ganger, da, så det ble 30 øvelser på hver. Og det er en god runde da, før den går videre på andre styrketrening. Nei, treningen går, den var tung, ass. Den løypa er noe av det verste du kan gjøre i gymmen, så... Men det er bra for oss. Vi får jo ikke pusten opp på en andre mulig måte, så det er deilig i etterkant.